Hei på dere. Jeg Alexander Rybak, og der du. Og jeg gleder meg masse til å spille konsert sammen med deg i regi av Prima Musikkskole. Jeg tror dette blir en veldig fin blanding av pop og jazz og klassisk og pop. Det har jeg allerede sagt, men jeg gleder meg ekstra mye. Så meld deg på. Jeg håper vi får det veldig gøy sammen. Ha det.